Ja, kära vänner. Vi jag är svart glad för att se alla samman, alla nere till stede här ikväll. Eller idag, har jag sagt. Jag fick en liten, bara en liten påminnelse från vår kära toastmaster, Tor Toastmaster. Han, den där unge, käcke, relativt höga karen som står här nere och nickar och ja. Hvis det är någon som önskar att säga något underveis i programmet, så ta kontakt med Tor. Så ordnar han resten. 12. april 1951 så var det samlat 94 kvinnor och män, och absolut mest män, här i Folkets hus. Sannsynligtvis i disse, kanske i disse lokalerna. Det skulle dannas ett nytt LO-forbund, forbundet, Norsk Forbund for Arbeidsledere og Tekniske Funksjonærer, forkortet NFATF. Og når LO-formann, den gang LO-formann Konrad Nordahl, endte talerstolen for å gi sin hilsningstale til det nye forbundet, så summet han forventning i salen. Og han var heller ikke snøy. Konrad Nordahl sa det slik: Dannelsen av forbundet for arbeidsledere og tekniske funksjonærer innleder et nytt tidsavsnitt i norsk fagbevegelse. Omtrent sånn innledes den jubileumsboken, eller festskriften, som vi lanserte for 10 år siden i anledning 50-årsjubileet vårt. Og boken som da beskriver et ektefødt barn av LO. Boken tok for seg tiden før 1951 og frem til 50-årsjubileet 2001. Og blant annet kan vi lese bakgrunnen for at LO valgte å stifte et forbund for arbeidsledere og tekniske funksjonærer. Vi kan lese om hendelsen ved Askim gummivarefabrikk som kunne ført til en stor konflikt. Vi kan lese om Lex Askim som slo fast arbeidsledernes organisasjonsfrihet. Vi kan lese om den positive og den negative organisasjonsfriheten. Vi kan lese om forbundets kamper, utvikling, tariffpolitisk utvikling. Og ikke minst den gangen funksjonærene stanset Norges største industrikonsern Hydro. Dette er en del av dette forbundets historie, og dermed en del av LOs historie. Til tross for våre 60 år, så er FLT et ungt forbund. Både i LO-sammenheng og ellers. Våre konkurrenter utenfor LO, lederne og NITO, feiret nylig sitt 100-årsjubileum og sitt 75-årsjubileum. Og til tross for vår unge alder, vi kan vel si det slik, 60 år i ung alder, så har FLT en historie vi kan være stolt av. Ikke minst er vi stolt av det forbundet vi ser her i dag, som er et resultat bygget opp av våre medlemmer, tillitsvalgte og kamerater gjennom 60 år. Sammen med LO har NFATF vokst fra å være et forbund med noen få tusen medlemmer, til å bli FLT med snart 20 000 medlemmer, og vi vokser fortsatt. Vi mener jo det, at med bakgrunn i dette forbundets gode økonomi, i forbundets status, og særlig den satsningen som FLT sammen med LO gjør i forhold til rekruttering av studenter og yrkesaktive, med bakgrunn i status i det arbeidet som vi gjør i forhold til etter- og videreutdanning, og det øvrige tilbudet til våre medlemmer, så vil vi trygt si at denne årsberetningen er avgitt under forutsetning om fortsatt drift. Vi er en del av en historie som begynte i 1951, og som har fremtiden foran seg. Vi jobber for evigheten. Etter at jeg kom inn i denne bevegelsen, så var det én ting jeg lærte ganske raskt. Også for at fagbevegelsen liker å feire seg selv, men det er ikke det jeg skal snakke om nå. Det var at i fagbevegelsen er historie viktig. Det er ingen steder jeg har arbeidet tidligere der historie, uttalelser, hendelser og ikke minst vedtak er mer viktig enn i fagbevegelsen.
Og det var også utgangspunktet for at vi nå, nå når vi fyller 60 år, ønsket å se tilbake og dokumentere hva som har hendt de siste årene. Det som var viktig for oss når denne oppfølgeren, som vi nå skal presentere, når denne oppfølgeren skulle skrives, det var blant annet å få dokumentert de prioriteringer som forbundet har gjort de siste 10 årene, og ikke minst bakgrunnen for de valg som dette forbundet har gjort. Jeg tenker selvfølgelig da særlig på forbundets satsning på etter- og videreutdanning, og de tilbud som medlemmene våre har nytte av i dag, og som av de fleste regner som et helt unikt tilbud. Jeg tenker på de første 30 ørene som ble fremforhandlet i 1992. Stiftelsen av forbundets selskap av DISCO, og ikke minst den utdanningen som dette selskapet tilbyr våre medlemmer. Helt gratis. Med denne bakgrunnen var det helt klart for oss at denne boken ville være farget av tidligere forbundsleder Magnus Midtbø, sine visjoner og sin ledelse. Ikke minst fordi at Magnus var en helt avgjørende kraft for å sette etter- og videreutdanning på kartet. Men også fordi at uten Magnus så ville FLT ikke hatt det tilbudet som vi har i dag. Boken beskriver også noen av de utfordringene og muligheter som forbundet står overfor i fremtiden. Det er nok å nevne rekruttering, videreutvikling av overenskomster, også innenfor nye bransjer og nye eller andre arbeidsgiverforeninger, og samt fortsatt arbeid med etter- og videreutdanning og utdanningstilbudet vårt. Utfordringene er mange, men nå når vi kjenner den historiske arven og erkjenner ansvaret, så ligger det store muligheter, mener vi, til å utvikle det store prosjektet FLT til medlemmenes beste. Det var ikke hvem som helst som kunne skrive en sånn bok, eller en slik oppfølger. Når vi henvendte oss til Lars Wilhelmsen, så var det blant annet fordi Lars, gjennom mange års samarbeid med ADISCO og forbundet, han har deltatt i drift og i utvikling i forhold til utdanningstilbudet vårt. Når vi henvendte oss til han, så var det fordi at han hadde inngående kjennskap når han startet opp. Og det var med trygg forvissning om at det produktet vi ville få ut, det kom til å være av god kvalitet. Og det stempelet kan jeg godt gi med en gang til denne boken. Vi har invitert Lars til å presentere oppfølgeren som måtte ha navnet FLT, eller Forbundet for ledelsesteknikk, mer enn et fagforbund, men fremfor alt et fagforbund. Og da, Lars, hvis du kan være så snill å komme frem. Mens jeg står her fremme, så kan jeg også si det at boken som jeg snakker om, den ligger her fremme. Og når Lars er ferdig å presentere boken videre, så er dere velkommen til å komme frem, ta med dere et eksempel, eksemplar med dere. Og når dere først er her fremme, så står det på min venstre side her en kjempeflott marsipankake og kaffe, og dere er velkommen til å forsyne dere av det også. Takk for meg. Ja, men som det ser som en oppfølging, så skal jeg prøve å være kort. Jeg må jo først få lov til å takke FLT for den tilliten de viste ved å gi en pedagog og ikke en historiker oppdraget med å skrive historien om forbundets utvikling fra 50 til 60 år. Som grunnlag for skrivingen fikk jeg et lengre intervju med Magnus Midtbø, men planen om et nytt oppfølgende og utdypende intervju lot seg ikke gjennomføre fordi Magnus gikk ut av tiden. I forbindelse med de utfyllende kildestudiene som jeg var nødt til å gjennomføre, er det mange som kan takkes for deres hjelp. Jeg vet at noen av dem er invitert hit i dag, og jeg vil nøye meg her med å takke Yngve Haagensen for et lengre intervju, og den tilliten han viste meg ved at han lot meg få lov til å gjengi in extensio deler av dette i boka. Så jeg også får lov til å trekke frem Tor Bergli for hans grafiske utforming av boka. Takk skal du ha, Tor. Så til boka. Jeg valgte å dele den inn i tema hvor jeg i noen sammenhenger fant det nødvendig å gå lenger tilbake en tid enn bare de 10 siste år. Og det var for å få frem sammenhengen i historikken. Og på grunn av bruken av temaer og som i virkeligheten går over i hverandre tidsmessig,
så er det på side 10 i boka laget en tidsakse som viser hvordan de ulike hendelsene skjer i rekkefølge. Som LO-leder fikk Yngve Haagensen i 93 etablert en intern arbeidsgruppe hvor Magnus deltok til å utrede en handlingsplan for etter- og videreutdanning. Handlingsplanen ble vedtatt i sekretariatet i 95, og ting begynte å skje. Daværende stortingsrepresentant Djupedal fremmet på grunnlag av handlingsplanen et såkalt Dokument 8-forslag i Stortinget. På dette grunnlag avga Stortingets kirke-, utdannings- og forskningskomité sin innstilling i februar 96. Det interessante er at saksordfører i denne stortingskomiteen var Ottar Kaldholm, som vil sitte bak her. Denne innstillingen resulterte i Bure-utvalget, som igjen ledet til kompetansereformen på slutten av 1997. To av medlemmene i Bure-utvalget var Berit Bergersen og Gunnar Grepperud, som begge er til stede her i dag. Kompetanseformen kom, men lufta gikk samtidig ut av LOs etter- og videreutdanningsballong. Og som Yngve skriver i sin bok, det var et stort nedlag han opplevde gjennom det. Men ett unntak var det, og det unntaket var FLT. Dette hadde sammenheng med lønnsoppgjøret i 92, og Magnus' visjon om bruk av de 30 ørene som var motpartens tilbud. En visjon som de andre forbundslederne lo av, og som også satt langt inne i FLTs eget forbundsstyre. Jeg spurte Haagensen i intervjuet om han som LO-leder kunne anbefalt de andre forbundsledere å bruke de 30 øre på samme måte som FLT gjorde. Jeg skal ikke gjengi hva han sa. Dere får lese det i boka. De 30 øre har nå vokst til 1 kroner per time for de FLT-medlemmene som har riktig avtale. Denne ordningen er protokollert som eksklusiv for FLT. Interessant. Jeg har i boka et kapittel som jeg har kalt «Makt, virkelighetsforståelse og visjoner», og hvor jeg prøvde å vise hva jeg mener har påvirket Magnus, og som kom til uttrykk gjennom organisasjonsutviklingen innen FLT, og ikke minst i spørsmål om kompetanseutvikling for FLTs medlemmer. Det som startet i 1993 med stipender, i 1999 med etableringen av DISCO, som for øvrig betyr «å lære mer», på latin, til vårsemester 2002 med starten av det første kurset i teknologiledelse ved Universitetet i Bergen, har denne fagporteføljen i dag vokst til 90 studiepoeng. Det er over ett års fulltidsstudium der, i regi av Universitetet i Bergen og Høgskolen i Bergen, og 60 studiepoeng i regi av NKS Nettstudier og Markedshøgskolen. Det er nå like før FLT gjennom at DISCO kan tilby sine medlemmer et samlet bachelorgradstudium. I tillegg kan man samarbeide med søsterforbundet i Australia og Høgskolen i Bergen om mastergrad i Technology Management. Og det er imponerende hva Magnus visjon har resultert i. Men ett forhold skuffet Magnus dypt. I 2004 eller 2005 ba han om et møte med daværende LO-leder for å drøfte hvordan LO samlet kunne utnytte det som FLT hadde bygd opp igjennom av disse. Han fikk negativt svar på sitt ønske om et slikt møte. Ideen om Konrad Nordahls college ble lagt død. På en dag som i dag må det også være lov til å gi noen verbale blomster til de to som arbeider med DISCO, Per Hegli og Nina Henriksen. De gjør en kjempejobb for forbundet. Hadde dette vært samme størrelse på virksomheten som det er i DISCO ved et av våre universiteter, så ville den staben ha vært minst 10 personer. Det er et imponerende antall av FLTs medlemmer som har startet studiet med utgangspunkt i realkompetanse. Og det er veldig viktig å få frem, realkompetanse. Og som i dag fyller kravene til generell studiekompetanse ved at de har fullført 60 studiepoeng. Igjen Magnus visjon i forhold til verdien av realkompetanse. At FLT gjennom DISCO virkelig har stimulert mange av sine medlemmers intellektuelle potens, har jeg prøvd å gi noen eksempler på i boka.
men jeg tror vi får et mye bedre eksempel gjennom en av prisutdelingene i dag. Som avslutning på boka som Johnny var inne på, så har jeg tillatt meg å ha meninger om morgendagens handlingsrom for FLT, både med utfordringer og muligheter og det store potensialet som ligger i det. Gratulerer med jubileet de neste 40 år frem til 100-årsjubileet. Takk for oppmerksomheten. Ja. Skulle han ha med noen kuffer? Jeg synes det er å skjønne å ta det på.